Hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Norvin. Og i dag så vi tilbake på Soen, og vi har begynt på et hus som vi skal ta og fullføre i dag, tenkte jeg. Eller i hvert fall begynne å fullføre det. Det er en del som skal gjøres, så jeg tenker at jeg skal ta og gjøre det i dag. Så jeg har samlet en del ressurser, tatt fra mine kister, og men jeg skal bruke dem her i dag på huset, rett og slett. Så det jeg ser at jeg trenger mer av, det jeg trenger, er faktisk torches. Og så trenger jeg fences. Jeg trenger bare helt vanlig, jeg trenger ikke farger. Jeg vil bare ha en helt vanlig grei åkfens som jeg har her. Og da tror jeg nok vi er ganske redan. Kanskje en dør kan også gjøre seg veldig, veldig godt når jeg skal til nyhuset. Ok, så for dem dere som ikke fikk med dere den forrige episoden som jeg lovet av Soen, så ta gjerne og så se den før dere ser videoen her, for de her er to videoer som henger sammen. Men da er det sett opp 1, 2, 3, det skal være den her, 2, 3, der, 1, 2, 3, og der da har vi 2, 4, 1, 2, 3. Så ta gjerne og så gjør det. Så akkurat nå så skal jeg bare ta og bruke cobblestone ballsen her. Jeg trenger også en spruce som skal være der, jeg trenger sånn, like this. Enkelt og greit, det er ikke noen sånn superkompliserte greier. Her skal ikke være cobblestone, her skal bare være vanlig fence. Selvfølgelig, og så en torch på toppen her, så jeg får lyst opp i alle fall litt randet. Men da er det egentlig å fylle inn alt dette her. Det er det som tar litt av tid, men det får egentlig bare ta tid, for det er det vi skal ta og gjøre i episoden her egentlig, å ta og fylle inn det som trengs å fylles ut. Og mer enn det kommer vi sikkert tilbake til veldig snart. Så når jeg bygger alt dette her da, så kan jeg fortelle litt om hva jeg tenker på. For det er sikkert veldig mange som ønsker å bygge veldig fint i Minecraft, som ikke klarer å bygge mer enn bare en firkant. Og det er jo selvfølgelig fullt forståelig, for jeg har jo vært der selv. Selvfølgelig, alle sammen må jo starte en plass, og jeg har selvfølgelig også startet der hvor jeg ikke kunne bygge i hele tatt. Og det som jeg tenker nå egentlig når jeg bygger det her, er egentlig at At jeg skal få se fint ut, men jeg tenker jo starten at det går, skjer som det går der, og så er det litt i midten, og så er det liksom at det går ut igjen, så det liksom går veien der. Den her går rett frem, sånn som det her, og så går den her mot dit. Så det ikke blir sånn at alt sammen ser så himla rart ut. Hvis det ga overhovedet noe mening egentlig, så jeg håper virkelig at det gjorde det. Det håper jeg virkelig. Så når det er fylt inn, så har det kommet en del detaljer på den nederste delen av huset. Så det ser egentlig helt greit ut, men vi mangler fortsatt en del detaljer som skal over vinduene, for det ser fortsatt egentlig ganske fatt ut. Vi må prøve å komprimere det litt, og prøve å lage så mye detaljer som mulig, synes jeg ser ganske fatt ut. Så jeg skal bare ta og gjøre det, basically det jeg sammen skal si. Ta og lage sånn at det går liksom innover der, så får vi litt mer dybde og detaljer i det der. Det kommer til å bli et tak over her, sånn som det blir på det huset som jeg bor her. Det er på en måte egentlig litt sånn gjenskapelse av det huset som jeg har bygd borti der, egentlig. Det er ikke så mer sånn superkompliserte greier, det er egentlig det som er greia. Så da kan vi bare ta og gå litt i freestyle, og gjøre det sånn som jeg selv ønsker det. Her ble det veldig, veldig mye stairs. Så jeg tar og putter den der, for eksempel, sånn. Og så kan jeg vel ta og gjøre det samme som jeg gjorde på den borte der. Sånn det der. Så da får det matcha litt rannet. Og så skjer det egentlig ganske bra. Så hvis vi går litt rannet tilbake her nå og ser over, så ser jeg at det blir ganske komprimert og det blir ganske detaljert. Og det er en veldig, veldig fin look på det. Så det her er jo selvfølgelig min byggestil. Det her er sånn som jeg liker å gjøre det. Jeg har mange forskjellige byggestiler, men det her er en byggestil som jeg har selv funnet veldig komfortabel med. Som jeg er veldig glad i å bygge egentlig, fordi jeg synes det ser ganske bra ut, uansett hvordan det blir på det egentlig. Det er veldig, veldig enkelt. Det er noe som selvfølgelig absolutt alle sammen kan gjenskape, hvis dere ønsker det. Så det er ikke sånn supervanskelig byggestil egentlig. Det er ganske enkelt, men bare når du vet hvordan du gjør det. Hvis det er ikke noen mening i det hele tatt. Så da er innsida på huset det er laget tak på, nei, det er laget dull på, og det er laget en andre etasje på. Vi må sikkert ha en måte på å komme oss opp her, og det kan egentlig bli en bitteliten utfordring, siden vi har veldig mange... Vi har for så vidt veldig mye glass her, og det ser ganske stygt ut utenfra, men jeg kan ta og prøve en ting her nå. Hvis jeg tar og heller tar og gjør sånn, der, så jeg kan bare ta og hoppe rett opp.
så kommer jeg lett til å fungere. Så da blir det sånn at jeg må faktisk ta også hopp for å komme opp her. Kan sikkert ta og putte en sånn her, så putter jeg en flowerpot oppå der, så det ikke ser så veldig sånn rart ut, kan jeg vel si. Eller kanskje sånn? Nei. Det ser bedre ut med sånn her, så jeg må hoppe egentlig. Det kan ikke gå normalt, men da, og sånn er jeg på taket. Et og slett. Så da har jeg vel fullført det meste, og da begynner jeg å gå over til taket. Så når jeg begynner på taket, så gjør jeg sånn. Jeg begynner inn her, for det her er survival. Det er litt enklere når jeg gjør det her i kreativ. Men jeg begynner sånn, og så går jeg bare den her, så det blir helt vanlig. Det går ut, en opp, en vanlig, en ut, en opp, og sånn går jeg, og sånn repeterer jeg det, egentlig. Og da får du et sånn, da får du et sånn her mønster på deg. Så det ser veldig, veldig tøft ut. Og når de her møtes, så ser det utrolig kult ut. Skal jeg ta og kjappe meg litt annet her nå, så skal jeg ta og vise dere. Skal vi se, jeg er ikke sånn super rask bygger egentlig, men jeg bygger mye tempo, og det er det man skal gjøre. Så det blir der, nå møtes de, sånn, der, der, og så skal han ut dit, og så går han to opp. Og da får du en sånn her ending på huset, og det her ser jo rått ut, ja. Det ser helt rått ut. Den der ble litt passet feil, da, ser her. Så det måtte jeg plassere på nytt igjen. Men det ser seriøst super rått ut når jeg får plassert det ut sånn som det her. Og så når taket er ferdig og ser noenlunde ut sånn som det her ut, så skal jeg ta og begynne på de her lille, hva heter det? De her, hva heter det så fint på norsk egentlig? Hva heter det? Jeg husker bare på engelsk. De vindene har i hvert fall stikk litt randet ut. Så det jeg skal ta og gjøre, jeg skal ta og putte litt overkode her nå. Jeg skal ta og finne den her stammen som er her. Der 1, 2 og 3, så blir det en her og en her. Nei, det var plasset feil. Det blir en der. De skal basically bare tre opp. Skal ta og fjerne de stelsen som er her nå. Plassere en ut, samme på andre siden der nå. Og så går jeg basically opp akkurat på samme måten som jeg gjorde på det taket her. Opp her også. Dette skal jeg gjøre og gjenskap på begge siden. Og sånn her ble det kjennes ut da på begge siden. Det som er greia, det er at jeg har ikke stått opp den veggen her nå, og dem selvfølgelig skal jo opp. Det ser du jo her også, det blir å fylle litt randre her, litt randre utover. For her blir det selvfølgelig å sette opp et tak, og så blir det en inn her som da skal bli liksom fylle inn på øvetasje. Men oppi her i hvert fall, så skal det ta også være glass. Det skal ikke være der, det skal være her. For det skal basically bare ta og skjenes ut, sånn som det her. Tar og fyller akkurat i det mønstret som er her nå. Kan jeg enkelt og greit bare ta og gjøre akkurat som det her. Prøve å gå litt rundt og prøve å fullføre det. Og rakke det sammen på andre siden, sånn som det er gjort her. Og da kanskje du rører veldig mange på hvordan designet blir utenpå her, og det er egentlig det kanskje det enkleste designet å designe på huset. Det er faktisk superenkelt. Nå skal jeg bare ta og gjøre noe helt spontant. Ta bare stairs her egentlig, gjør sånn, sånn, og der er jeg ferdig. Så enkelt var det. Det er ikke noe mer komplisert egentlig å lage det designet på de vindene her. Det er egentlig veldig, veldig enkelt. Så det blir jo egentlig en bitteliten sånn tutorial egentlig her også. Det blir kanskje ikke mer sånn episode, litt mer sånn episode/tutorial-video. Det er vel egentlig veldig enkelt litt å si det sånn her. Jeg vet at det er veldig mange som ønsker at jeg skal bygge episoden mine, og det prøver jeg å gjøre. Det er ikke alt jeg får det til, men jeg prøver jo selvfølgelig det beste jeg kan. Men da har jeg i alle fall tatt og fylt inn alt sammen. Ting ser egentlig for så vidt veldig, veldig bra ut her og her. Så det jeg skal ta og gjøre nå, jeg skal ta og avslutte episoden her, på grunn av at nå har jeg gjort det meste. Og hvis du prøver å gjenskape det her, så kan du vel ta utforske litt av deg selv og lage taket sånn som du ønsker. Dere ser hvordan taket er her, så dere kanskje kan gjette dere frem til hvordan det blir. Jeg har også laget en episode på hvordan jeg lager taket, for at jeg ville bare ta så vise hvordan det er, for at det er litt sånn spesielle metoder på hvordan du gjør det. Og så lager jeg en bitteliten sånn pipe der, som jeg sikkert skal ta og legge inn her også. Men uansett, vet du, jeg må si tusen hjertelig takk for å se på episoden her. Jeg håper virkelig at du likte den. Og hvis du gjorde det, så har jeg satt en stor pris på om du kunne legge en tommel opp. Ta gjerne og kommenter, ta gjerne og abonner. Og så får du fra på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Så får du ha en riktig fin dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video, ok? Ha det bra!